Tempo Panther 1984-modell. Ja, jeg har jo leid den i 7 år, blir det. 7 år har jeg leid den. Alltid vært rusten og sleten. Det er jo ikke noe jeg har tenkt å forandre på heller. Rester etter fuglemøk som har ligget og tæret i hvert fall 10-15 år, tenker jeg. Så den der fine overflate rusta da, som jeg synes er litt kult. Hjulet er uorganet, men jeg finner fra litt nyere moped. Med originalt så er det jo tommelbremser. Bygget til skivebremser. Utseendemessig på sykkelen så har jeg jo endret litt forskjellig. Jeg har for eksempel laget en egen baklykt med litt annen innfesting da. Originalt så sitter det en sal som går frem til hit. Når jeg har tilpasset en sal fra en annen modell, så den går hit. Jeg har fjernet et svært instrumentpanel foran her blant annet. Bygget om til litt bøsere forgaffel da, litt bedre dempere. Ja, litt blitt, litt større. Vokst litt i høyden og bredden, for så vidt. Light, right?